til konferansesalen. Som dere ser, så skal vi nå få et musikalsk innslag. Dette Allegretto-kvartetten fra Oslo Musikk- og Kulturskole, og de skal spille fire små stykker for oss. Chant og Er Barokk av Henk von Ihlenschoten. Så skal de spille Wie stark ist nicht dein Zauberton fra The Magic Flute av Mozart. Og så skal de spille Turkey in the Straw, som en amerikansk folksang, arrangert av James Christensen. Thank you.
Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk til Allegro-kvartetten, som Yara Elisabeth Hilbig, Mathias Sonka, Patricia Treff og Jenny Heide. Og jeg har sagt at det ikke nødvendig å begynne å drikke kaffe. Selv om de nå fikk med seg en kaffekopp. Ja. Det neste punktet på programmet det utdeling av pasientsikkerhetsprisene I år fra pasientsikkerhetsprogrammet. Og det statsråden selv som vil foreta prisutdelingen. Velkommen opp, statsråd. Takk for det. Lederprisen for pasientsikkerhet I de kommunale helse- og omsorgstjenestene ny. I år det første gang en deler ut en egen pris til denne delen av tjenesten. Prisvinneren har skapt entusiasme og forståelse for pasientsikkerhetsarbeidet gjennom mange år. Hun har imponert juryen med helhetstenkning, utholdenhet, entusiasme og systematisk arbeid med pasientsikkerhet. Og gjennom nettopp systematisk arbeid med riktig legemiddelbruk klarte sykehjemmet å redusere avvik knyttet til legemiddelhåndtering med hele 40%. Og de reduserte utgiftene til medisiner med 200 000. Jeg håper dette en inspirasjon for mange av dere som hører på. Hun brukte lederrollen sin til å spre erfaringer I egen kommune, til andre kommuner I fylket og til kommuner I nabofylkene. Som leder for institusjonen som også et utviklingssenter for sykehjem, har hun lagt det rette for og stimulert gjennomføring av mange læringsnettverk. Hun presenterer også resultatene sine på ledermøtene I kommunen. Prisvinneren har jobbet systematisk med internkontroll, for å følge opp forbedringsarbeidet. Hun har gitt personalet tid til å jobbe med innsatsområdene I pasientsikkerhetsprogrammet, og hun har stimulert de ansatte til å delta I relevante innsatsområder. Nå står de ansatte på venteliste for å delta. Årets prisvinner Odny Lien, enhetsleder ved Moen og Setre sykehjem på Elverum. Hun kunne dessverre ikke komme og motta prisen selv, så fagutviklingssykepleier Monica Berg mottar den på hennes vegne. Og du kom, vær så god, opp på scenen, og så skal du få, skal vi se, der diplomen, og der blomstene. Vær så god. Flott. Gratulerer. Ja. Gratulerer. Hvis dere kan vente bittelitt, så skal vi dele ut den andre prisen også, og så skal dere få si litt etterpå. Fordi det også selvfølgelig en lederpris for pasientsikkerhet I spesialisthelsetjenesten. Hvert år deler pasientsikkerhetsprogrammet ut denne prisen. Og den går til personer som, og ledere som har gått foran og vist vei I pasientsikkerhetsarbeidet nasjonalt. Årets prisvinner har imponert juryen ved å ta fatt I en krevende utfordring. Hun har gjort en målrettet innsats på et konkret pasientforløp og fått med seg de ansatte.
Hun har oppnådd resultater på sentrale styringsdata, og hun har klart å holde resultatene over tid. I 2011 ble de nasjonale tallene for 30 dagers overlevelse offentliggjort for første gang. Da viste det seg at sykehuset som prisvinneren jobber på, var blant de dårligste i landet på 30 dagers overlevelse etter slag. Fortvilelsen den var stor på sykehuset, men ledere og ansatte ble raskt enige om at noe måtte gjøres. Og prisvinneren bidro betydelig i denne diskusjonen. Hun fikk støtte for å melde inn avdelingen som pilot til pasientsikkerhetsprogrammet på innsatsområdet hjerneslag. Prisvinneren klarte å overbevise de ansatte om at dette var en viktig og meningsfull satsing. De forbedret prosessene, og resultatene kom raskt. Ved neste offentliggjøring av 30 dagers overlevelse hadde det skjedd en stor forbedring. Informasjon til befolkningen var en viktig del av forbedringsarbeidet. Ledere og fagpersoner reiste ut på arbeidsplasser og kjøpesentre og informerte om viktigheten av å gjenkjenne symptomene med hjerneslag og ringe 113. Den positive utviklingen den har fortsatt, og når det gjelder antall pasienter som behandles med trombolyse, og hvor raskt pasientene blir behandlet. Prisvinneren beskrives som innovativ, løsningsorientert, reflektert og lojal, og hun er kåret til vinner i konkurransen med 15 andre kandidater. Så da vil jeg be årets vinner for spesialisthelsetjenesten, Jannicke Stordalen, seksjonsleder for Sengepost ved nevrologi, slag og rehabilitering ved sykehuset Telemark, om hun kommer opp og om hun tar årets pasientsikkerhetspris for leder i spesialisthelsetjenesten. Gratulerer, Jannicke Stordalen. Vær så god. Gratulerer. Av blomstene. Vær så god. I tillegg til diplomet, så vil pasientsikkerhetsprogrammet sponse deltakere for deg eller fra en annen i virksomheten til det internasjonale Improvement Advisor Program ved den amerikanske Institute for Healthcare Improvement til verdi av 150 000 kroner. Da vil jeg, hvis Monica vil si noe nå, vær så god. På vegne av Odny så ønsker vi å takke for alle som har nominert deg og gjort det mulig for at du kan få denne pris. Vi ved Moen sykehjem og Elverum kommune er veldig stolt at vår leder er den første som mottar den prisen som deles ut til ledelse i kommunehelsetjenesten. Jeg vet at Odny ser på dette som en anerkjennelse for alt arbeid som alle ansatte ved sykehjemmet gjør til daglig med pasientenes sikkerhet i fokus. Og det har Odny bedt meg om å si, at det er alle ansatte som gjør at det er mulig. Engasjerte medarbeidere, både pleiepersonell og ledere i alle ledd, er en forutsetning for å lykkes og for å gjøre varige forbedringer. Uten hjelp og støtte fra alle som arbeider sammen med Odny, hadde vi ikke fått til de resultatene vi belønnes med i dag. Vi setter stor pris på denne anerkjennelsen, og det gir en ekstra inspirasjon til ytterligere å utvikle pasientsikkerhetsarbeidet hos oss. Tusen takk til alle som har deltatt i arbeidet og har støttet Odny i arbeidet med å holde fokus på pasientsikkerhet i våre tjenester. Tusen takk. Dette var gøy! Denne prisen den deler jeg med veldig mange. For det er ikke mulig å oppnå så gode resultater uten samarbeid mellom ulike profesjoner og fagpersoner på tvers av seksjoner og klinikker, eksternt og internt ved Sykehuset Telemark. Et godt pasientforløp det sikres gjennom en felles forståelse av målet, og vårt mål har vært som følger. Vi skal sikre at vi gjør det vi skal, riktig første gang, til hver enkelt pasient, hver gang. Jeg vil spesielt takke vår overlege Håkon Tobro for hans engasjement, min sjef Gro Aasland for støtte, prosjektleder for behandlingslinjen Karina Abrahamsen, som har gjort en kjempejobb,
og vår uunnværlige fagutviklingssykepleier Kristin Abrahamsen Småge, og ikke minst alle mine dyktige, engasjerte og motiverte medarbeidere som hver eneste dag strekker seg langt for å gi våre pasienter en best mulig slagbehandling. Tusen hjertelig takk. Siden Bjørn Inge, nå har vi jo hørt om slag. De har reist ut og snakket på kjøpesentrene. Ja. Så da passer vel ikke noe bedre enn at vi nå gjentar den nasjonale slagkampanjen og får alle med oss. Få smile. Ja, sånn. Smile. Prate. Hva vil jeg si? Prate. Ja. Og løfte hendene. Ja, bra. Smile, prate, løfte hendene. Ring 113, hvert sekund teller. Det må dere huske og gjenta til alle dere kjenner. Takk til statsråden og gratulerer til prisvinnerne. Da går vi videre i programmet. Da vi kommet til Bjørn Gullvåg, til helsedirektøren. Veldig hyggelig å kunne introdusere Bjørn. Du skal i dag holde et innlegg om helse- og omsorgstjenester i rivende utvikling. Vær så god. Ja, tusen takk, Bjørn Inge. På vegne av pasientsikkerhetsprogrammet så vil jeg også gjerne ønske eller gratulere de verdige vinnerne i år. Jeg leder også pasientsikkerhetsprogrammet, så det var fantastiske vinnere i årets pasientsikkerhetspris. Det har vært morsomt å oppleve morgenen i dag. Og det er virkelig sant, det som vi også har hørt statsråden si. Det skjer så mye i norsk helsetjeneste. Vi utvikler oss, og vi nærmest føler, tenker jeg når vi sitter her, at vi er med på en nyutvikling av norsk helsetjeneste, helse- og omsorgstjeneste. Pasientens helsetjeneste er i ferd med å bre seg. Det har vært et tydelig politisk budskap. Vi har fått det presentert i dag, de 6 verktøyene. Og det er veldig mye som skjer. Arbeid med mestring, arbeid med forebygging, arbeid med digitalisering, arbeid med ledelse, kvalitetsutvikling, som vi har hørt om. Det passer også godt inn som en ramme for det jeg skal snakke om. En helsetjeneste, en helse- og omsorgstjeneste i rivende utvikling. Helsedirektoratet har som oppgave å være pådriver i det å få til en god samfunnsutvikling for helse og bidra til en god utvikling i kvalitet og pasientsikkerhet i sektoren. Det gjør vi i samarbeid med tjenesten og i samarbeid med brukerne, med pasientene. Og vi bruker ulike virkemidler. Det er naturligvis de faglige virkemidlene. Det er å tolke lovene og bruke lovverket. Det er å bruke de økonomiske insentivene, finansieringen, på en klok måte. Og det er naturligvis organisering og nyutvikling av tjenesteområdene. Noe av det aller mest spennende jeg kan tenke meg, det er å jobbe med akkurat dette. Så jeg er veldig entusiastisk, og jeg tror at det sporet vi nå går, er et veldig godt spor. Vi kjenner godt helseutfordringen vår. Jeg vil bare raskt nevne den. Vi har fremdeles en stor utfordring på sosial ulikhetsfeltet. Selv om den endres over tid. Den har kanskje nå også med integrering å gjøre. Den har med en sosial mobilitet å gjøre, som gjør at det ikke bare er sånn at ting går i arv, men det er også nye grupper som faller utenfor. Vi har en utvikling med stadig mer multisykdom. Flere som får mange lidelser. Vi hørte tallet 4,8 fra statssekretæren i dag. Og det gjør at vi må tenke helt nytt i hvordan vi møter pasientene våre. Det dreier seg også om å utvikle pasientens helsetjeneste. Det dreier seg naturligvis om samspillet mellom psykisk helse, rus og somatikk. Og som vi også har lært, så er risikoen ved å ha disse tilstandene samlet betydelig i forhold til å avkorte livene og få dårligere livskvalitet. Vi vet at vi får flere demente.
Den aller største sånn, i volym utfordringen vår jo disse ikke-smittsomme sykdommene, og som vi også må jobbe systematisk med på tvers av sykdomsgrupper for å få effekt. Det de samme faktorene som skal angripes for å klare å håndtere dette. Noen mener at vi står her nede i en utvikling hvor vi ser på alle endringene som skjer. Vi hørte tidligere i dag at det vil aldri gå så langsomt som nå. Og det i grunn et bilde som illustrerer det. Dette henger sammen med teknologiutviklingen. Det henger sammen med samfunnsutviklingen. Da kan det jo se utrolig slitsomt ut naturligvis å stå på bunnen av den linja og så tenke at vi skal klatre opp. Men det geniale er at hvis vi liksom tenker litt på hvordan vi skal angripe dette, så får vi hjelp oppover. Heisen vil bringe oss oppover. Vi må følge med, vi må bruke den teknologien som faktisk finnes der. I dag så bruker vi digitaliseringen kanskje først og fremst til å dokumentere. Og det viktig å dokumentere godt. Det vi ser for oss videre fremover jo at dette vil ta oss til helt andre steder og ganske raskt. Det første naturligvis at vi vil kommunisere gjennom teknologien. Du kan si at det gjør vi jo allerede i dag til en viss grad, men i beskjeden grad i helse- og omsorgstjenesten. Om 5 år så regner jeg med at du kan sitte hjemme hos deg selv og ha en mye tettere kommunikasjon med deler av tjenesten. Kanskje det sånn at du kan påvirke hva slags type tjenester du skal ha. La oss si at du har vært hos fastlegen, vet at du skal til en undersøkelse i spesialisthelsetjenesten. Kanskje det ikke sånn at alle skal ha akkurat samme forløp. Kanskje kan du krysse av, slik som man gjør når man skal reise til syden på en reise med et av reisebyråene. Da kan man si litt om hva mine spesielle behov. Og det naturlig at også kommer inn i helsetjenesten fremover. Ta hensyn til hva du selv har behov for. Noen har lyst til å komme raskt inn og raskt ut. Andre har lyst til å ta det litt med ro, ha litt bedre forklaring og så videre. Dette kan forberedes på en helt annen måte. Kommunikasjon og tjenesteutvikling vil gå tett, ha en veldig integrert utvikling. Men det neste steget, det jo at vi ikke bare skal bruke det til kommunikasjon, men vi skal også bruke det til tenkning. Og Sherlock Holmes hadde jo en tenkestøtte. Dette Dr. Watson. Dr. Watson både tenkte og gjorde vurderinger for Sherlock Holmes. Dette den nye Dr. Watson, som gjør mye av tankearbeidet og vurderingsarbeidet, som vil stå bak helsearbeideren og prosessere all kunnskapen, gå gjennom hundretusener av dokumenter på kort tid og kunne gi presise anbefalinger om hva man skal gjøre. Dette kommer fort. Det norske cancer-clusteret har allerede inngått en avtale med IBM og begynner å bruke denne teknologien. Det ikke sånn at det det første som skjer i Lom eller på Hamar, men dette kommer i løpet av relativt kort tid. Det naturligvis veldig mange krevende elementer i det, som går på etikk. På hvilken måte kan man programmere inn et godt skjønn i Dr. Watson? I den grad det går inn å programmere inn skjønn, så har vi jo kanskje et lite problem for oss selv i forhold til dette med fri vilje. Fordi vi tror jo at det viktig at det mennesker som står bak de virkelige, viktige etiske beslutningene. Men det kan faktisk være at Dr. Watson kan hjelpe oss i betydelig grad til å fatte gode etiske beslutninger. Vi har også en rivende utvikling i velferdsteknologien. Der det jo ikke å tenke og vurdere, men det dreier seg om å mestre livene. Og vi har fått det illustrert godt i dag. Å bruke teknologi for å forsikre oss om at vi kan leve bedre og mer selvstendig lenge. Det både kostnadsbesparende for samfunnet, og det en stor gevinst for den enkelte. Jeg overbevist om at det hovedløsningen på at vi vil få mangler i helse- og omsorgstjenesten i årene fremover. La oss se på dette. Enten du ung eller gammel, følelsen av å mestre den samme.
Det gjør noe med oss når vi lykkes. Og det koster oss mye når vi trår feil. Velferdsteknologi gir folk mulighet til å mestre sitt eget liv og ta vare på egen helse. Det handler ikke om teknologi, men om vårt grunnleggende behov for å være trygge, sikre og selvstendige. Slipp å bli holdt inne, selv om alt kanskje ikke er på stell. Tørre å våge seg ut i verden, selv om frykten sitter i kroppen. Få hjelp til å huske ting som har blitt vanlig å glemme. Og det å få riktig hjelp når du trenger det som mest. Morgendagens omsorg handler om å tenke annerledes. Finne nye veier og være til stede når vi trenger det. Den beste omsorgen handler ikke bare om å hjelpe, men å gjøre folk i stand til å klare seg selv. For er det noe vi alle ønsker, enten vi er unge eller gamle, så er det å mestre hverdagen og ta del i eget liv. Det snakkes mye om disruptiv innovasjon, eller disruptive innovations. Facebook og sosiale medier er jo kanskje en sånn. Vi ser hvordan det påvirker mediebildet, endringene. Redaktøren i Aftenposten, som har hatt diskusjoner, ikke sant, de siste månedene om de sosiale medienes rolle i forhold til de tradisjonelle mediene. Dette endrer bildet fullstendig. Markedene endrer seg. Det er det som er den disruptive teknologien. Et område som kommer til å prege helsetjenesten antagelig i mye større grad i tiden fremover, det er den persontilpassede medisinen. Mange vil si at vi har drevet med persontilpasset medisin lenge, at vi har forsøkt å tilpasse medisinen til den enkelte. Men vi får nå veldig, veldig hjelp, om du vil, av teknologien og muligheten for å sekvensere arvestoffet vårt. I realiteten så er jo liv en kamp mellom ulike former for arvestoff. Og sykdom, det er også sykdom som oppstår hos oss, er stort sett forårsaket av endringer i arvestoffet. Enten det, eller så kan det komme et fremmed arvestoff inn og ville ta over deler av våre organer, altså infeksjonssykdommer. Men kunnskapen om at vi kan se inn på arvestoffet, sekvensere DNA, lage tilpassede medisiner vil komme til å endre måten vi tenker på i årene fremover. I dag så er det en beskjeden del av de med ADHD blant barna som har nytte av ADHD-medisinen. Det er kanskje 25% som har virkelig effekt av kreftlegemidlene våre, og kanskje 60% som har stor nytte av depresjonsmidlene, eller hvis du vil, legemidlene som vi bruker mot depresjon. Det er jo fordi at vi ikke har en teknologi som er rettet mot individene. Så dette kommer til å få en stor innvirkning på hvordan vi tenker fremover. Men gitt hele denne teknologiske store dansen, så er det noen ting som jeg mener vi bør prioritere, som jeg ber dere tenke gjennom hvordan vi håndterer i helsetjenesten, og hvor jeg mener det er mangler i dag. Det første er å sikre de som trenger det mest. Nå er jo noen av dere kjenner igjen disse personene som de fra Skam i denne serien på NRK. Det er jo ikke det at denne ungdommen først og fremst er de som trenger det mest, men vi ser ikke alltid hvem som trenger det mest. I disse dager så diskuterer vi veldig en gruppe, nemlig barnevernsbarna. I Nasjonalt råd for prioritering i helse- og omsorgstjenesten, som jeg har en glede å lede, så diskuterte vi dette for litt over et år siden. Det er store forskjeller på det vi ønsker og den situasjonen som vi har. 75% av de barna har psykiske helseproblemer som de ikke får god nok hjelp med. Og det er naturligvis mangler både i barnevernet og i helsetjenesten. Dette er jo noe som vi må gjøre noe med. Det er ikke noe som vi kan akseptere.
Og dette en av de viktigste temaene som må på bordet i pasientens helsetjeneste. Det mange sårbare grupper der ute som ikke får den hjelpen de trenger. Dette var en illustrasjon. Barnevernsbarna en illustrasjon, men det en veldig viktig illustrasjon. Et annet eksempel hvor jeg mener at det en betydelig mangel, det i livets sluttfase. Veldig mange av de som dør, de dør på en måte som de ikke har ønsket seg. De dør med veldig mye teknologi rundt seg. De dør på steder hvor de egentlig kunne tenke seg å ikke være i døden. De dør med cytostatika, veldig mye behandling som de får, som gir dem bivirkninger underveis. Alt for sjelden så snakker vi med de folkene om hva de ønsker seg inn i døden. Are Nordmann, som overlege ved Lovisenberg Hospice, har skrevet en kronikk i Aftenposten som jeg vil anbefale, som dere kan se inn på. Der omtaler han en bok som heter Being Mortal av Atul Gawande, som en annen bok som jeg mener at vi alle egentlig i omsorgstjenesten i Norge og helsetjenesten bør lese. Og den handler nettopp om at vi må tørre å ta den dialogen. Vi har nemlig synspunkter på hva som en god måte å avslutte livet på. Og det ikke alltid at profesjonene i stand til å lese hva det og det ikke alltid mest mulig i alle faser. Det blir uverdig. Det neste at vi må sikre tilstrekkelig trykk i det forebyggende arbeidet. Det ble illustrert på en utmerket måte fra Kristiansand i dag. Dette en illustrasjon fra Verdens helseorganisasjon, hvor bakhjulet dreier seg om alle bakenforliggende faktorene som setter fart på helsearbeidet, og forhjulet dreier seg om alle atferdsfaktorene som nyter godt av dette. Det enorme gevinster i å satse på forebyggende arbeid, på bredt folkehelsearbeid. WHO sier at ved å investere 1 krone så får man 8-fold igjen på de aller fleste feltene. Det gjelder vaksiner, det gjelder tobaksarbeid, det gjelder alkoholforebygging, det gjelder ulykkesforebygging, det gjelder faktisk også forebygging av veldig mange andre tilstander. Så det veldig viktig, og det viktig at vi klarer å få forebyggende tenkning inn i andre samfunnssektorer, og der det mangler. Og det må vi som jobber i helse være flinke til, være pådrivere i forhold til det. Barn trenger grønne lunger, de trenger trygge veier, de trenger god ernæring, de trenger røykfrie arenaer, de trenger å ikke bli for hardt eksponert for rus, som gjør at de får en ruskarriere resten av livet. Og de trenger å bli fanget opp hvis man har problemer. Kvalitet og pasientsikkerhet var tema nå nettopp, og det det tredje temaet jeg vil at vi skal bruke enda mer tid på. Det hjelper å jobbe med kvalitet og pasientsikkerhet. Dette viser sykehuset i Telemark sine erfaringer, hvor man har kunnet redusere tid fra innkomst til at man tar CT ved hjerneslag. Og det dere ser her at på den høyre siden så har denne tiden redusert fra i gjennomsnitt ca. 40 minutter på venstre side og ned til nesten null. Og så var det en episode hvor man da ikke klarte å oppnå dette, hvor det var noe helt spesielt som skjedde. Denne metodikken bør vi bruke i langt større grad. Den brukes også i kommunene. Jeg vet for eksempel at man bruker det på fallskader, på medisinering i kommunene. Og det langt flere kommuner også som vi ønsker velkommen inn i dette pasientsikkerhetsarbeidet. Når man studerer kvalitet, så vil jo variasjon stå helt sentralt. Og det å forstå hvorfor ting varierer, det må vi bruke. Vi må analysere, vi må se hva som grunnlaget for variasjonen, og ikke akseptere den bare. Det kan være at vi mangler kunnskap. Det kan være at vi velger lokale tilpasninger. Det kan være at det andre drivere som økonomi, eller at man ikke har en risikotoleranse, som gjør at vi har en større variasjonsbredd enn det vi egentlig ønsker oss. Men det veldig viktig at vi som fagmiljøer forstår variasjonen, og i stand til å si om dette en ønsket variasjon, eller noe vi skal gjøre noe med. Derfor, og for å kunne håndtere alle disse tre veldig prioriterte områdene, så vil nå regjeringen lansere denne nye forskriften om ledelse og kvalitetsforbedring. Jeg mener det et veldig viktig verktøy,
Og jeg håper at alle dere som sitter her interesserer dere for det, enten dere er ledere eller ikke, og ser inn på hva det betyr. Det aller viktigste budskapet det er at kvalitet og pasientsikkerhet det er ikke en sidevirksomhet som en leder på en måte kan delegere til resten av organisasjonen, eller en annen person, eller til sin stab. Det er kjernevirksomheten. Det er det du er ansvarlig for. Det er det du skal bli målt på. Og du har som leder ansvar både for å planlegge godt, for å undersøke om det går bra, og for å korrigere hvis det ikke går bra. Og det er det denne forskriften tydeliggjør i enda større grad enn det lovverket som har vært i dag. Så avslutningsvis, vi må holde fast ved disse tre. Kvaliteten på vårt velferdssystem mener jeg henger sammen med at vi er i stand til å gi til de som trenger det mest. Der er vi faktisk ikke gode nok i vår sektor. Så jeg vil liksom virkelig tenke at her må vi i fellesskap forsøke å gjøre noe med det. Vi er helt sikkert ikke bra nok heller. Altså. Bare, det er ikke sånn at jeg dytter dette nå ut i sektoren. Vi må fra myndighetenes side også gjøre noe med dette. Og vi må prioritere forebygging og kvalitet og pasientsikkerhet i alt det som vi gjør. Takk. Tusen takk, helsedirektør Bjørn Gullvåg, for viktige refleksjoner om utfordringsbildet som vi står i. Nå har vi reklamert mange ganger for denne forskriften om ledelse og kvalitetsforbedring i helse- og omsorgstjenesten. De som da er pirret nok til å ville lese den raskt, de kan finne den på regjeringen.no. Der ligger den. Den er vedtatt nå for mindre enn en uke siden. Da går vi videre til neste post på programmet. Det er fagstyreleder i Nasjonal kompetanseenhet for minoritetshelse, Jeanette Magnus. Hun vil snakke om helsen til asylsøkere og de helsetjenestene vi skal tilby der. Velkommen. Tusen takk skal du ha. Tusen hjertelig takk for invitasjonen. Dette her var veldig spennende og veldig interessant å få lov å være med på. Jeg står her i kraft av å være fagstyreleder for NAKMI, som er da den nasjonale kompetanseenheten for minoritets- og migrasjonshelse. Direktør for NAKMI ble dessverre forhindret fra å komme. Det som er fagfeltet for NAKMI, det er å jobbe med helsetilstanden for migranter og minoriteter, jobbe med levekår, sosiale helsedeterminanter, tilgang til helsetjenester, kvalitet på helsetjenester, kunnskap og formidling, og alt dette kommer sammen i NAKMI. Og Bernadette Kumar, som er leder, hun er akkurat nå blitt utnevnt til å være med i en internasjonal kommisjon som legetidsskriftet The Lancet kjører sammen med London College Institute of Global Health. Og da blir det en norsk stemme inn i det viktige arbeidet. Jeg skal si litt om NAKMI, fordi at de har etablert flere nettverk. Og for de av dere som jobber i kommunen med innvandrerhelse, som ikke er med i nettverket, der er en mulighet. Det er også et nettverk for sykehus som er interessert i minoritets- og migranthelse. Og de skal ha sin første konferanse den 22. november, hvis jeg ikke tar helt feil. Og det er viktig å være med på den. Det andre er at det er et nettverk også for migranthelse relatert til frivillig sektor. Så her er det muligheter for å skaffe seg kunnskap. NAKMI de kjører også mange kurs. Og de kjører 4 kurs i 2017, og de kjørte 2 kurs i forrige uke. Så de kommer også. Hvis dere lager et større kurs, eller skaffer tilhørere, så kommer de og fyller det med innhold for dere. Så vennligst ta og sjekk det.
Videre så det veldig masse interessant på Folkehelsas nettside, og selvfølgelig også på Helsedirektoratets nettside. Alt dette her pleier man som regel å si til slutt, men jeg tenkte jeg skulle ta det til først. Fordi dette her sånn som vi egentlig glemmer, så tenker dere, ja, vi skulle gått og sjekket. Vi skal snakke litt om hva, hvem og hvorfor. Helsetjeneste for asylsøkere, det da litt smalt, så jeg tillater meg å snakke om migranter. Vi skal også snakke litt om utfordringer og muligheter. Immigranter eller migranter, det jo da relatert til geografisk forflytning. Det kan være både tvungent, eller det kan være frivillig. Og hvem av dere det som ikke har en i familien som dro? Ingen reiser opp hånda. Det betyr at alle her, 550 stykker, kjenner noen eller hadde noen tilbake den gang som reiste og som dro, fordi de skulle søke nye muligheter. Immigrasjon til Norge ikke nytt det heller, og den mest profilerte innvandrer født av migrasjonsforeldre, en fra Danmark og en fra Sverige, det vel den som har tilknytning til denne familien her, og det kong Harald. Fordi han jo i henhold til definisjonen en innvandrer født av migrantforeldre. Det tenker vi ikke på, kanskje. Godt integrert må vi i hvert fall si at han Tenk litt på dette her. Innvandring før 45, all verdens forskjellige håndverkere, rallare, prester, embedsmenn, nybrottsmenn, folk kom til Norge i hopetall. Og sånn ser kurven ut hvis vi ser på immigrasjonen fra 1945 og hva som har skjedd fram til i dag. Veldig masse forskjellige grupperinger. Når jeg var ung, så var det de ungarske flyktningene som kom. Senere så ble jeg den eneste kvinnelige legen for alle båtflyktningene i en kommune i Norge, så hadde en stor interessant opplevelse i forbindelse med det. Og dette har bare gått oppover. I dag vi 5,2 millioner innbyggere. 16,3% immigranter eller født av migrantforeldre. I Oslo ser dere tallene. Det den raskest voksende byen i Norge eller i Europa. Og den har 33% immigranter eller innbyggere som født av migrantforeldre. Hvor kommer de fra da? Jo, det ser dere ganske tydelig her, at de Polen, Litauen, Sverige, Somalia og Tyskland som leder an. Men både Danmark og Sverige står der, som vår konges foreldre kom fra. Vi ser også at det i Europa stort sett våre migranter kommer fra, men det også fra andre land. Juridisk sett så trenger man å ha tunga rett i munnen når man snakker om immigranter, for det forskjellige ting som relatert til de ulike, også når det gjelder helse. Jeg synes det interessant at turister, de jo også immigranter, men lovlig sådan da, hvis de kommer fra land med visumplikt. En annen definisjon flyktninger. Og da har vi selvfølgelig de kvoteflyktningene vi får fra FN, men vi har også asylsøkere. Og vi har de som kommer og søker opphold på humanitært grunnlag, og selvfølgelig også de som internt fordrevet. Da jeg var immigrant i USA i 13 år, så hadde jeg erfaring på å være 3 måneder internt fordrevet på grunn av orkanen Katrina, som da gjorde slik at jeg ikke kunne bo i New Orleans lenger før vi fikk lov å slippe tilbake igjen. Unik opplevelse, det må jeg tilstå. De andre kategoriene her, og de kan dere glede dere over når dere kommer hjem og kikker på dette her. Migrasjonsfaser, det må vi tenke på. Jo, de kommer fra et land, og så de på en reise. De i transit, og så kommer de til det landet som de har tenkt seg, som de har som mål. Og det forskjellige ting som skjer, og det forskjellige krav til helse på denne reisen. Selvfølgelig krig, Syria, før og nå bilder fra Aleppo. Det veldig lite igjen der.
Vi hørte nettopp på nyhetene om at de bombet sykehusene. Nå regner de med at det svært få under 10 leger igjen. Det klart, da får vi sånne bilder som dette her, som preger oss. Eller slike bilder som dette her, hvor de gir dem redningsvester før de forsøker å redde dem, sånn at de skal klare å få det til. Det kommer ikke like mange i år som i fjor. Vi over 200,000-300,000, men allikevel så det flere som døde. Og spesielt det de som kommer fra Libya og fra den Afrikakysten som dør. Vi over 4,000 som døde hittil i år. På grunn av at de reiser for å nå et bedre liv eller en bedre mulighet. Flyktningesituasjonen i Europa setter enormt stort press på mottakersiden. Og det klart, dette skaper utrolige problemer. Og dette mennesker som blir utnyttet på det groveste. Så reisen farlig. Reisen, der trenger de hjelp. Vi har forskjellige frivillige organisasjoner som der og hjelper og som tar imot når de kommer i land. Og vi har folk fra Norge som også aktivt med i dette, og vi hørte om alle de som ble plukket opp av båten forleden dag på kysten. Så hvor de skal hen da? Hvordan bestemmer de seg for hvor de drar hen? Jo, det viser seg jo at de ønsker seg dit hvor det muligheter. Og derfor så det en sammenheng mellom inntekt per innbygger og tetthet av asylsøkere. Og du ser Norge helt alene, helt for seg selv, helt øverst der oppe. Og det klart, dette her blir som et slags Soria Moria, eller sånn som det var for de som reiste fra Norge. Et sted hvor man kan håpe på en ny tilværelse. Så de kom syklene. I 2015 så hadde vi 31,000 som kom. Mye mer enn vanlig. Og de kom, 75% av dem kom fra disse 4 landene. Land som har vært i krig i årevis. De kom med den helsesituasjonen som de hadde med seg. Tenk på at i Syria for eksempel så hadde de i 2010 en forventet levealder på 75 år. I dag den 48. Så det klart, helsetilstanden til asylsøkerne det de bringer med seg, men det de friskeste som kommer. Asylantene stort sett friske. De går igjennom en utrolig stresset situasjon, en utrolig vanskelig situasjon, og dette fører til sykelighet over tid. Derfor så står det i retningslinjene til helsedirektoratet at asylsøkere, flyktninger og familiegjenforente har samme rettigheter til helsetjeneste som den øvrige befolkning. Og prioritetsrådet har også sagt at helsetilbud til flyktninger og asylsøkere må følge den samme prioritetslogikk som gjelder for øvrige helsetjenester som tilbys i offentlig regi. Så derfor så det helseundersøkelser da, og det jo både noe som samfunnet som tar imot flyktningene trenger å gjøre, og det jo for å beskytte mot smitte og vold. Samtidig så det den enkeltes behov som veldig viktig. Så ved ankomst så gjør vi en rutineundersøkelse, det vet dere spesielt relatert til tuberkulose. Og det skal gjøres innen 14 dager, og veldig mange av dere så har jo dette skjedd på mottakene før de kommer ut i kommunene. Det som interessant å se at antallet med tuberkulose som blitt oppdaget har falt de siste 2 årene. Men det 85% av de tuberkulosetilfellene som diagnostiseres som faktisk da fra folk som blitt syke utenfor og som ikke født i Norge. Og 15% av dem var da 135 av de syke var asylmottakere. Tuberkulose smittsomt, men ikke så smittsomt, og man kan bli frisk av det. Det også anbefalt helseundersøkelse 3 måneder etter ankomst, og denne skjer i hovedsak i kommunene.
Veldig mange av dere som sitter her har hatt førstehånds eller har førstehånds kjennskap til hvordan det var i fjor og jobber daglig med dette her og vet hvordan dette har vært og hvilke utfordringer det har vært for kommunene. Og det klart noen av dem kommer og har med seg andre kroniske sykdommer som de må under behandling for, men det jo spesielt relatert til mental helse da, som vi har hørt om allerede, at det viktig å fokusere. Så viser det seg det at studier som har vært gjort både i Norge og i andre land, det at det spesielt i tiden etter flukten at de mentale helseproblemene melder seg. Og at det spesielt relatert til det å være i limbo. PSD det som har vært fokusert mest på, men det faktisk ikke PSD som hovedproblemet. Det også de andre psykiatriske sykdommene som vel så viktig og vesentlig, og det som da også kommer etter tiltaksløshet. Færre asylsøkere de siste 12 månedene, 95%, men det sitter 18 000 mennesker på de forskjellige mottakene rundt omkring i kommunene, og de har skapt utrolig store utfordringer for de enkelte kommunene. I 2015 så var det masse forskjellige utfordringer, og det var kompetanseutfordringer, det var samhandlingsutfordringer, det var skalering og alt dette her som kom. Samtidig så ble det også lurt på da, og det ble kritisert i avisene, har vi gode nok policy? Har vi i det hele tatt et struktur internt på papiret som i det minste kan hjelpe oss i dette her? Og det litt interessant å vite at norsk policy faktisk rimelig god. Det har nemlig blitt undersøkt i en gruppe med andre europeiske land, samt Australia, New Zealand og USA og Japan, for å nevne noen. Og NACMI var da hovedmedarbeider inn i dette som heter MyPEX-arbeidet. Hvor man da kikket på forskjellige typer rettigheter, blant annet som jeg nevnte at asylsøkere har rett til helse. Man snakket også om da asylsøkeres helsetilbud, om hvordan det og der ligger også Norge veldig godt an. Hvis vi ser på kvaliteten og tilgangen, og muligheten, slik at på policy-siden så ligger vi veldig godt an, sånn at det totale skåret for Norge, med sammenlignet med alle de andre landene, var at vi her da kom ut som nummer to, rett etter Schweiz. Globalt sett så det også en stor føring på helsetilbudet for migranter, og det blitt jobbet inn som ett av de målsetningene som for Sustainable Development Goals, hvor da Planned and Well-Managed Migration Process en av de tingene som man skal jobbe for fremover. Så det dette her med å være flyktning da. Det noe man for alltid? Det jo ikke enkelt å svare på. P3 hadde en veldig spennende tegning som interaktiv, som dere kan gå inn og kikke på, hvor dere liksom ser hele asylprosessen. De kaller den for Norges lengste kø. Og på alle disse nivåene, både i kommunene og i leirene og hele denne prosessen, så gjør det noe med oss som samfunn, og det gjør noen ting med de som i køen. Og da må vi tenke på noen blir jo sendt tilbake igjen med de konfliktene og de problemene og det som der, og kanskje kommer tilbake til et helsesamfunn som ikke fungerer. En annen ting hvis man da blir, hva skjer da? Vi skulle jo vel vært, hvilken langsiktige tankeganger det vi skal ha? Hvilken erfaringer det vi har skapt fra 2015 som evaluert? Det en evaluering fra 2015? Jeg har hørt at det en hemmeligstemplet rapport som ikke publisert ennå, eller den blitt publisert og jeg bare ikke har fått den med meg? Og hvor man har gått gjennom da rutinene, sånn som prioriteringsrådet anbefalte at man skulle gjøre etter
etter erfaringene med 2015. I Norge har vi nå da, som jeg nevnte, 16% med innvandrere og migranter, og dette har økt siden 2010 med over 3%. Hvis vi da legger på blikket på 2060, så forventer man at når man ser bare på innvandrere, så er det ca. 1,6 millioner innvandrere i Norge. Hvis man legger til de som er født av migrantforeldre, så er det 2,2 millioner nordmenn som i 2060 er immigranter. Da får vi utfordringer. Fordi det viser seg at i flerkulturelle samfunn så påvirkes man av helsen til de svakeste. Sånn at det er en sannhet at det faktisk er ikke, vi er ikke sterkere enn det svakeste leddet i kjeden. Hva tenker vi på da? Vi hørte om alle NOU-ene som var kommet tidligere i dag. Det kom en NOU om migranthelse og innvandrerhelse under forrige regjering. Det er en del ting som gjerne skulle vært inkludert der, fra min side. Så hvis man har lyst til å skrive flere NOU-er i nåværende regjering, hadde det vært interessant. Vi har innvandrere fra 200 land og områder. Hvordan skal vi jobbe med dette innenfor helse? Selv begrepet smerte er ikke likt. Helse på norsk, som ble referert til her i morges av statsråden, det er kanskje noe annet om i dag enn det var den gang når de samlet inn dataene. Og det kommer i hvert fall til å være noe annet om få år. Hvis vi ikke legger et brukermedvirkningssnitt, og vi tenker, som statsråden har sagt flere ganger, at equality er ikke nødvendigvis oppnådd hvis man ikke også ser på equity. Det er noe vi må jobbe med. Slik at en evaluering av 2015 for å se på migrasjonshelse er viktig. Jeg tror det er veldig viktig at vi tenker på utdanningsløp og inkluderer migrasjon og helse i alle helsefaglige utdanningsløp. Vi trenger å styrke videre- og etterutdanning. Vi trenger økt forskningsmidler relatert til helse, fordi de dataene vi har er ikke gode nok, og vi vet ikke nok om hvordan det går videre. Vi har en politisk situasjon i et land som vi liker å sammenligne oss med, og en stor valgkamp som går, og vi vet hva som skjer når det begynner å bli store grader av sosiale helseulikheter i et land som er da et demokrati. Vi trenger å sikre policy slik at registerdata kan analyseres, sikre tolkeutdanning med medisinsk bakgrunn, slik at de forstår hvordan de oversetter. Det er det i flere land, og det er noe vi kan lære av. Sikre norskspråklig utdanning for barn, unge og kvinner, som ofte er de som ligger etter. Integrering i lokalsamfunn og også arbeidsplasser tverrsektorielt, det er forebygging. Det snakket akkurat helsedirektøren om. Vi trenger å tenke tverrsektorielt og ikke bare innenfor helsesektoren. Jeg ønsker da å takke med de som har bidratt inn i dette her, og takke for oppmerksomheten. Tusen takk, Jean. Takk skal du ha. Tusen takk til Jeanette Magnus. Før vi nå tar en pause, så vil vi vise en video i to deler. Den andre blir vist senere i dag. Den handler om kosthold blant skoleelever og hvorfor det er viktig for konsentrasjonen. Og etter den videoen så er det pause fram til klokka 16, og så starter vi 16 sharp. Det finnes like mange matvaner som det finnes tiendeklassinger. Så jeg tenkte å teste ut hva maten vi spiser i løpet av en skoledag faktisk gjør med kroppen. Ekte forskere bruker som regel rotter når de forsker. Jeg tenker det er mye morsommere å heller bruke førsteklassinger. I denne episoden er det Otto og Nina som skal få teste ut sine vaner på hver sin førsteklasse. Da blir det kanskje litt lettere å se hva slags effekt maten har på kroppen.
Jeg heter Otto og går i 10. klasse på Inger Aften skole. Til lunsj spiser jeg bare mat eller middagsretter som jeg har laget på forhånd eller rester fra dagen før. Da. Jeg heter Nina. Jeg går i 10. klasse på Brumunddal ungdomsskole. Som regel pleier jeg ikke å spise frokost, men hvis jeg gjør det, så spiser jeg kanskje litt yoghurt eller litt brødskive. Så spiser jeg egentlig ikke noe til jeg har lunsj. Og da går jeg som regel i kantina og kjøper meg en vaffel og te eller is til. Dere har jo ganske forskjellige kosthold, og i dette eksperimentet så har vi satt sammen en meny basert på deres matvaner som vi skal servere til førsteklassinger. Otto, kan ikke du presentere hva du skal servere? Kylling med ris, litt grønnsaker, sweet chili saus, og til dette så får de et glass melk, og litt senere så kommer de til å få en del frukt. Høres godt ut. Ja. Og Nina, jeg har skjønt at du spiser litt annerledes enn Otto. Nei, jeg spiser jo veldig mye mindre da, egentlig. Så nå så har jeg da valgt å gi førsteklassingene vaffel og iste, fordi det er noe jeg kan velge å spise til lunsj da. Spiser du frokost, eller? Nei, jeg spiser som regel ikke frokost. Så da skal jo heller ikke dine førsteklassinger få noe frokost? Nei, jeg synes det er litt synd på dem, liksom. Først så gir jeg ikke frokost, men nå kommer jeg med vaffel og iste. Det blir enormt godt med den vaffelen. Ja, vi får se hvordan det går. Jeg tenker det blir spennende å se. Så mens dere gjør det klart til å gå og se eksperimentet, så skal jeg gå og snakke med en ekspert. Dette er Linda. Hun er divisjonsdirektør i helsedirektoratet, har bakgrunn som ernæringsfysiolog, og i tillegg har hun en doktorgrad i ernæring. Så om det er noen som kan fortelle meg hva maten til 10. klassen gjør med kroppen, så er det denne dama. Ok, Lina. Første kosthold det består av kylling og ris, litt grønnsaker, chilisaus, melk til drikke og litt frukt. Dette høres bra ut, det synes jeg. Det er viktig å tenke på at lunsjen trenger ikke å bestå av 2 brødskiver og pålegg, som vi er mye vant til her i landet. Man kan også bruke middagsrester fra i går. Så skulle jeg kommet med noen innsigelse her, så ville det være å bytte ut vanlig ris med fullkornsris, så gjør du den enda bedre. Ja, det andre kostholdet her, det er en vaffel med litt sukker, og så til drikke så er det en iste. Ja, og det er den eneste lunsjen, for det er ganske, det er lite mat, og det er ganske mye sukker. Det er jo mange som ikke kjenner så mye på at de er sultne. Ungdommer har mye annet å tenke på, men det er viktig å huske på at kroppen trenger næringsstoffer for å klare å fungere bra i løpet av dagen. Så det er viktig å spise. Jeg hører hva du sier, Linda. Men jeg er keen på å teste.